Hei, dette er Topp her på TV Norge. Jeg heter Rune Dahl. Vi har besøk i dag av et band. Det er det fjerde mest populære bandet fra Toten, og det sier jo en del. Og vi har en liste på 10. plass, nykomling. Dette er Stella Getz, Dr. Love. Topp på taket med to ytterst sjeldne eksemplarer av menneskearten Homo vagabundus. Ronny og Morten, velkommen. Ja, takk for det. Ja. Du, hvor er ditt andre, de tre andre? De jobber på farmen. Vi er jo bønder, og det er vi jo faktisk. Så vi satser jo på et liv i harmoni med naturen og med oss selv. Så de to andre, de steller tre andre, må vi nesten si. Tre andre? Ja, de steller jo nå med høner og kyllinger og... Og vårrengjøring. Vårrengjøring på farmen. Okay. Jeg ser du har valgt en sånn grønn jakke i dag, det er vel ikke helt tilfeldig? Det er fordi jeg representerer den totenske bonde. Og når jeg mener alvor, så mener jeg alvor, ikke sant? Vi er på lista, på 9. plass denne uken, Roxette Sleeping in My Car. The most beautiful girl in the world, det var han som før kalte seg Prince, nå bare er det symbolet, og Ronny... Her er bare en sigarett. Hvilket symbol skulle dere brukt som symboliserer hva Vagabond står for i dag? Jeg tror vi ville brukt et våpenskjold med en kortbukse og en saks og et flippskjegg, for vi i Vagabond, det er nemlig grunge-patruljen. Vi er ute for å klippe flippskjegget og røske kortbuksen og skrelle av tatoveringen på grunge-rockere. Ja. Hvor tidlig fant familien ut at nei, Ronny, han ble nok ikke som oss andre, liksom? Nei, de tvilte jo på mange ting med hensyn til meg. Altså, de tvilte jo på om jeg var musikalsk, om jeg var heteroseksuell og litt av hvert. Men det ordner seg. Det ordner seg? Ja. Ok. Nå sitter jeg her med familie og barn, og alt går bra. Nei, en av oss. Hvorfor skal du ha noe bedre enn oss andre? Hva er Morten da? Jo. Var du en sånn omstreifer fra tidlig alder? Født og oppvokset på Bakklandet, vet du, så det Bakklandet, ja. Vi snakker Trøndelagen, sånn. Ja, visst. Så, men jeg får jo streife av gata langs der, da. Ja. Men jeg kom jo meg ikke lenger, vet du. Det var gata langs fra ene brua til andre brua. Så der stoppet det til meg, så min horisont er veldig liten, da. Og det var faktisk historien om ditt liv, vi hørte nå? Ja, Bakklandet. Si alt. Jeg tror det er så godt en bein i over. Let's have a fair affair. 6. plass denne uken for Blur med Girls and Boys, og på 5. dette er Misty Oldland, Affair Affair. For ønskevideo her på topp, og denne gangen har vi falt for en som tyr til dette trikset med å sende flere kort. Savner du din favorittvideo eller dine favorittartister er på topp, så kan du nå gjøre noe med det. Skriv til oss. Adressen er å ta landet her sånn. Det er kanskje ikke så veldig rart. Og den videoen deres til Key to the Rainbow er jo, som det ligger i navnet, voldsomt med farger og flott. Du synes det? Ja, jeg synes det er fint. Ja, det er kanskje. Han er jo laget av Høylanders Nordmann Grenstad. Sier du som er trønder. Ja, pang. Wow. En skikkelig kvalitetstrønder. Som har gjort videoen, har gjort en helt utrolig bra jobb. Du synes den er... Du synes den er ordentlig? Jeg synes den er ordentlig. Nei, men jeg synes det er bra. Det er mye farver og sånn, men... Du, jeg skjønte at opptakene gikk jo ikke så greit som dere hadde håpet. Jeg synes den gikk kjempebra. Ja, det var... Det ble tatt opp med ett kamera, den videoen. Og det var vi veldig imponert over selv, hvis vi hadde tullet bort 10.000-vis av kroner i utlandet før. 100.000-vis av kroner. 100.000-vis av kroner. Åh, det heter. Og veldig fornøyd med den. Ja, han har vært en veldig kreativ fyr, og det var bare å gå inn og ha det gøy en kveld. Det var litt vanskelig å spille inn live og stå på trampoline samtidig som du skal spille gitar live rett inn på videoen, liksom. Det var litt problem. Men funker det, altså. Og fra denne ukes ønskevideo over til min favoritt, jeg må få si det. 4. plass denne uken for Deep Forest Sweet Lullaby. Topp på taket med
Følg med nå, vi startet med Ronny og Morten fra Vagabond og dette her med Key to the Rainbow. Noe sånn nøkkelen til regnbuen for de som ikke følte med I engelsktimene. Ja. Jeg skjønner ikke det. Du skal liksom stikke nøkkelen inn i ditt eget hjerte, så skal du låse opp, og så skal du slippe farga ut. Og da skal du si, Hva? Du full nå, eller? altså, spiller du bedre gitar jo lengre hår, eller hvordan det her? Ja, visst gjør du det. Ja. Dess lengre hår, dess bedre blir du. Dess mer populær det også. Så klart, det nummer har lengst hår, vet du, da... Har du langt hår og heter Johnny eller Ronny, da du gitarrist, da. Du trenger ikke å kunne spille en gang. Nei. Og det det jeg flyter på I 12 år, ja. Det såpass. Ja, ja, bare juks. Hele greia. Jeg bommet litt, men jeg kalte meg selv Morty, og det var ikke det samme, vet du. Det ble feil. Det ble feil. Johnny, og det... Og Morty Black nå, nå det Moby Duck. Ja. Og Ronny Lø Teker har blitt Ronny Lø Tørkerull. Hæ? Tredjeplass I denne uken for forrige ukes nummer 1, Joshua Caddison, Jesse, og på andre, her Vagabond.
Etter at toppet ferdig nå, hva skjer da? Med Vagabond, altså. Med Vagabond. Det varon, og så det ut og reise og møte folk. Og folk må møte opp for å høre bandene, for det fantastisk bra. Vi det eneste bandet I verden som har med oss både filmshow og husdyr, altså på tur. Vi har med søv, gris, geit, høne, hane, pane. Og ilder. Ja. Alle alvart. Så må komme og sjekke Vagabond. Det the ultimate acid rock trip. Turn on, tune in, drop out. Vi bare setter bare en strek her, tror jeg. Dette denne ukes nummer 1, take that, everything changes. Vi ser om en uke.